I'm Atli. I'm an artist based in Oslo, Norway, and I want to show you guys some of the fun stuff I do for a living. Here's my vlog. Da står vi her på NRK på Marienlyst. Jeg holder på å spille inn Beat for Beat. Jeg tenkte jeg skulle ta dere med inn, og så kan dere se hvordan det fungerer. Last year, I was honored to get the job as the host of one of Norway's biggest TV shows called Beat for Beat. It's a music program where different artists joins me every Friday to have fun and play with music. Garderobe, den glamorøs den. Se på det her da! Hæ? Jeg har ikke pusset opp siden 1983. Nå ligger jeg her, og så skriver jeg introen til programmet, som det skal være litt svung over. Alt som ramler ut av munnen min har jeg stort sett laget selv. Dette er Beat for Beat Studio. Her har vi jo både ett og to pianoer. Sånn har vi det her på NRK. Vi har opp til flere pianoer. Nå står ikke ting på, da, så det blir jo ganske mye stiligere her når man skrur på lyset. Sånn er det. Jeg er sulten, jeg må ha mat. Før så fikk man blomster. Det får man ikke noe lenger. Man får ballonger. Den var veldig ustemt. Jeg skulle ha mat, jeg. Jeg har akkurat laget en nødpakke til deg, så jeg hører at du ikke vil ha det. Jo, jeg vil ha det. Bare ikke nå. Tusen takk. Hæ? Da kommer man seg gjennom dagen. Protein bars og Red Bull. Hvordan får man den inn igjen? Sånn! Sånn. Det er litt tid bare noen ganger. Jeg har tatt på meg knirkeskoa i dag. Altså andre ganger, så er det... Klarte det også, jeg. Med lys og det hele. Vi skal snart i gang å gjøre et sånt øveprogram, der vi går gjennom hele programmet med deltakerne. Måten jeg forbereder meg på er egentlig ganske... Se på det kuleste av alt. Legendariske poengtavlene. 30 poeng til deg. Da skal jeg ha en siste brief med produsenten, og det er hemmelig. Så våre veier, de skilles her. Hæ? Er ikke til å kjenne igjen, si. Da er det snart showtime.